Noen konferanse med representanter for firma som selger kurset fikk vi ikke. Det ble blankt avvist uten begrunnelse. Vi oppsøkte derfor karateinstruktøren Wolfgang Wedde, som underviser på idrettshøyskolen. Det aktuelle killer karatekurs var helt ukjent for han. Vi spurte ham hva karate egentlig er. Karate er en idrett, en veldig spesiell idrett, man er ikke så gammel. Man har de første tegn fra karate funnet mange tusen år før Kristus. Og man kan sammenligne karate på en måte med fekting. Fekting var før en sport for å drepe og utskadegjøre motstander. Det var karate før også. Men gjennom regler har man innskrenket det til sport. Hver slag, hver spark markerer man bare. Man får ikke lov å treffe motstanderen i det hele tatt. Så karate er ikke farlig? Karate er ikke farlig når man underviser det riktig, når man blir lært opp i en skole. Det er umulig å lære karate gjennom en korrespondanskurs. At armer og ben kan være farlige våpen, demonstrerer Wedde her ved å knuse takstein med velrettede karateslag. Men tenk dem disse slagene rettet mot mennesker. Karate blir i kursheftet forbundet med kommandotrening for soldater. Og dette forbindes jo av mange med karate. Jeg forbinder karate med kommandotrening, militær trening. Det er feil. Vel, i militær trening, i kommandotrening, kan man bruke forskjellige karateteknikker. Hva er det? Men karate er ikke kommandotrening. Karate er en idrettsgren. Det har ikke noe med kommandotrening å gjøre. Hvilke slag er forbudt? Slagene mot strupehodet, for eksempel til side eller til nakken, stikk til øynene, det er totalt forbudt. Og slike ting blir anvendt i kommandotrening, ikke i karate. Hva vil de si om opplæring som også innbefatter slik trening, slike slag? Det er farlig.